Dette er verdens beste produkt innenfor vannkraftanalyse. Jeg heter Stian Broen. Jeg er gründer og daglig leder i Broentech Solutions. Broentech leverer primært et produkt som heter Tide. Tide er en klynge med individuelle småprogrammer som du kan kjøre i skyen for å gi beslutningsstøtte til de som driver med drift og vedlikehold av vannkraftverk. Broentech har en metode for å bygge opp den kompetansen som vi har behov for, så vi får den staben som er helt perfect match til det vi jobber med. Det finnes stort uutløst potensial i mennesker som vanligvis ikke får muligheten til å vise hva de kan, men som tenker at dette skal jeg få til og bli god på bare jeg får muligheten. Horten har jo en kultur for entreprenørskap og teknologi. Sånn sett så passer vi bra her. Viktigheten av å videreutvikle disse energiløsningene er helt sentralt. Kloden trenger det. Det er så enkelt da.